President, jeg viser til saksordfører Ola Borten Moes innlegg og viser til at det store grad er innstillingen enstemmig. La meg markere et par punkter som ikke er underlagt en enstemmighet. For det første, det synspunktet Borten Moe hadde om at Riksrevisjonen her går inn i et politisk område som de ikke har rett til å revidere, det er jeg helt uenig i. Det er ingen grunnlag heller i komiteens innstilling, hverken fra mindretall eller flertall. Eller enstemmig komité, langt mindre. Det er klart at Stortinget kan gjerne mene at man bør ha et kontrollpunkt hvert 5. år, men Riksrevisjonen står helt fritt til å foreta forvaltningsrevisjon på et hvilket som helst tidspunkt. Den uavhengigheten er hele Riksrevisjonens eksistensberettigelse. Det hadde vært noe annet om Riksrevisjonen selv hadde hatt oppfatninger om målene. Men det har de ikke. De forholder seg til Stortingets mål, og går inn og drøfter hvor realistisk er det å nå disse. Og får Stortinget en tilbakemelding som er til å stole på. I en senere sak i dag, også om klimaspørsmål, har jo Riksrevisjonen avdekket at Stortinget i flere måneder og år har fått falsk tilbakemelding. Denne saken er ikke av den natur, men her peker altså Riksrevisjonen på at det er på et av de store områdene for å oppnå klimamålene, nemlig kvotekjøp, er stor usikkerhet knyttet til hvor store reduksjonene faktisk blir i forhold til hva som blir hevdet i prosjektene. Og det er flertallet i komiteen, mindretallet i Stortinget, som da faktisk tar ut dette fra Riksrevisjonens rapport og peker på at staten i perioden fra 2008 til 2012 må kjøpe klimakvote tilsvarende 25–30 millioner tonn CO2-ekvivalenter for levering i perioden 2008 til 2012. Så sier vi at vi har merket oss at regjeringen i stortingsmelding nummer 2 for 2009-10, altså revidert nasjonalbudsjett, sier at 1,3 millioner kvoter så langt er levert statens konto i kvoteregisteret. Staten har altså inngått avtale for 20,6 millioner kvoter for levering i Kyoto-perioden, men usikkerheten om disse prosjektene blir realisert og kan meldes inn på kontoen, den er det Riksrevisjonen gjør oppmerksom på i den rapporten. Og det synes jeg er en betimelig advarsel, tatt i betraktning den usikkerhet som er påpekt i denne sammenhengen. President, la meg for ordens skyld også da si at det er en trykkfeil i komiteens flertallsmerknad på side 21, første avsnitt, hvor jeg nå siterte millioner i stedet for milliarder. Det fremgår ikke nok av sammenhengen, fordi man sammenligner med milliontall senere, men det kan forvirre den ukunnige leser, hvis slike finnes. Så har jeg lyst til å også peke på, uten å ta opp igjen debatten i Stortinget tidligere denne uke om hele klimapolitikken, peke på at når Riksrevisjonen peker på usikkerhet, så peker den også på at en rekke av de prosjekter utover kvotekjøp som skal bidra til redusert klimautslipp, er prosjekter som har vært utsatt. Det er det mange årsaker til, og la meg ikke gå inn på den politiske diskusjonen om elsertifikater, om drivstoff, en strategi for drivstoff og så videre, eller om energieffektive bygg. Men felles for mange av disse tiltakene er at de har blitt iverksatt senere enn forutsatt. Senere enn forutsatt også av regjeringen. Det finnes det grunner til, som kanskje ligger utenfor regjeringens herredømme, kanskje ligger innenfor regjeringens konfliktområde. Men det er jo med på å understreke betimeligheten av Riksrevisjonens advarsel, nemlig at usikkerheten er stor, og skal man nå målene innen den satte frist, så må tempoet opp. Takk, president.